Jeg skaper en kjærlighet som merkbar i meg og forhåpentligvis også i deg. La oss be før talen. Himmelske Far, takk for det at du vil møte oss i ditt ord. Takk, Jesus, for det at ditt ord det det som kommer til oss, forteller oss hvem du hva du gjorde for oss, og hva det har av betydning for oss. Herre, møt oss i dette Hosianna. Herre, frels. La oss kjenne at du nær, for du har sagt i ditt ord, der to eller tre samlet, der du midt iblant dem. Jesus, vær hos oss nå. Amen. Ingenting skjer. Og jeg trykker, og jeg trykker. Skal vi se. Nei, det var pekeren, pekeren. Der kommer han, vet du. Ja, skal vi ikke så fort da. Hyll kong Jesus. Det noe ved det navn. Matteus 21,9 sier, og mengden som gikk foran, og de som fulgte etter, ropte, Hosianna, Davids sønn, velsignet han som kommer i Herrens navn. Hosianna i det høyeste. Det noe fantastisk med denne beskrivelsen av den første palmesøndag-hendelsen slik vi kjenner påska. Det noe fantastisk å få lov til å være og bli en del av ropet Hosianna, som betyr gi frelse eller vær hilset. Og hvis man setter sammen de to ordene, så kan det bli hilset være du som frelser. Det ikke det Jesus kom for? Nettopp for å se om det var noen i det hele tatt som ville la seg frelse. Herre, la det lykkes. Herre, frels. Velsignet han som kommer i Herrens navn. Vi velsigner dere fra Herrens hus. Denne palmesøndagen i dag hele Jerusalem på beina. Påsken har akkurat begynt. Høytiden påske en av de største høytidene i datidens Jerusalem. Og den i ferd med å få et nytt innhold. Pesach, jødenes store feiring, en feiring av utgangen fra Egypt, fra slaveriet. Først 2. Mosebok 12, 14-20 forteller om det. Denne nye hendelsen, palmesøndag, for 1990 år siden, med på å bekrefte i dag for det moderne mennesket at Gud har til hensikt å fri mennesket fra slaveri. For det nemlig sånn at det ikke sikkert at det bare i Egyptens land mennesket slave, men kan også være det i Norge. Slave under synd. Mammons trell. Ja, du kan nevne det over en hel rekke. Gud vil fri nasjoner, enkeltindivider,
Og han vil fri nasjoner og enkeltindivider fra ting som binder og gjør oss til slave. Denne palmesøndagen er den første i den nye påska. Og den er i ferd, som sagt, med å få et nytt innhold. Det skal ikke bare gjelde jødene og utgangen fra Egypt. Men også hedningene, også jeg og du, skal få en plass i den nye påska. Vi skal få en ny mulighet til å bli fri. Og en liten digresjon. Tenk deg, påska for 1990 år siden. Mest sannsynlig så slakta de 15 000 lam akkurat den dagen på skjærtorsdag. 15 000 lam i forgården til tempelet. Tenk deg hvis vi skulle ha slakta lam her på utsida i det antallet den dagen. For et slit, for et strev, for en lukt, for en blodsutgytelse. Halleluja, vi slipper det. For lammet er slakta. Bryt ut i jubel, datter Sion, hørte vi også til innledningen. Rop av glede, datter Jerusalem. Se, din konge kommer til deg, rettferdig og rik på seier. Fattig er han og rir på et esel, på en eselfole. Jeg vet ikke om du har lagt merke til og hvor mange esler du har sett i ditt liv. Neste gang du måtte se et esel, se på ryggen. Det bærer korsmerke. Alle esler bærer korsmerke. Disse ordene fra Zakaria oppfylles. Dette sa Zakaria 500 år før, og de blir oppfylt den dagen Jesus rir inn i Jerusalem. Den ydmyke fredens konge, kong Jesus, trer for første gang tydelig frem i historien og på historiens arena. Det er første gang Jesus lar seg hylle åpentlyst av alt folk, tar imot titlen som kong Jesus. Fredskongen på Sion, bryt ut i jubel, du datter Sion, rop av glede. Se, din konge kommer til deg, rik på seier, fattig er han og rir på et esel, på en eselfole. Jesus har i tiden frem til palmesøndag forsøkt å bevare Kristus-hemmeligheten. Men denne dagen er han villig til å åpenbare den. Fordi han vet at han er kong Jesus. Og han vet at dagene hans på jorda har kommet til en ende, og at det kommer en dag hvor han skal ta et oppgjør. Han vet at dette er den siste påsken hans på denne jord. Nå vet han at det viktigste gjenstår. Det mest smertefulle et menneske kan oppleve. Den verste måten å dø på som noe menneske har oppfunnet.
Men han vet også at det friheten fra ditt og mitt Egypt. Han fullstendig klar over at uten at han gjør det, så har ikke jeg og du eller noe menneske en eneste sjans. Og han ligger på kne tidligere i Getsemane og ber om: Herre, hvis dette beger kan gå meg forbi, så ja. Men ikke som jeg vil, men som du vil. Det kong Jesus som kommer. Det skapes en uro i hele byen. Jerusalem står på hodet. Alle ser ut til å være akkurat der. Og mange spør: hva dette? Hva det som skjer? Hvem det som kommer? Hvem han som rir på eselfolen? Hvem han de roper Hosianna til? Hva kan vel dette være? Folk spørrende. Folk undrende. Og de lurer på: kan det være? Noen sier at det kongen, kong Jesus. Andre sier at det profeten. Men ingen helt sikre. Hva det som driver disse massene? Hva det som får de til å være akkurat der de gjøre akkurat det de gjør? Noen bare der. Noen liker ansamling av mennesker. Noen håper å få se noe spesielt. Og noen liker bare, som sagt, å være der det skjer en hel masse ting, der masse mennesker samlet. For da kan det jo plutselig oppstå noe som de kan snakke om når de kommer hjem. Alle disse spørsmålene, og alle de som roper og jubler, tror ikke jeg har noen anelse om hva de i ferd med å være vitne til. De har ikke forstått situasjonen. Hvem han som forårsaker dette opptoget. De vil bare være med for å ha noe å snakke om. Uten omtanke for hva det de med på. Og innholdet i det som denne dagen skjer. Hør bare hva som står i Lukas 19:41-42. Da Jesus kom nærmere og så byen, gråt han over den og sa: hadde du bare denne dagen forstått, du også, hva som tjener til fred, men nå det skjult for dine øyne? Det skjult for dine øyne? Det at dette var skjult for noen, og for de som akkurat sto denne dagen, det avsløres i at dagen etter, når palmegreinene visna, når palmegreinene ligger der nedtråkka, ropene stilnet, så skal et annet ord lyde med et annet innhold. Menneskets svakhet, massenes påvirkning, avsløres
Det kommer tydelig frem hvor lett vi lar oss dra med av hordene. Det blir så inderlig synlig hvor svake vi mennesker er. Mange skjønte ikke den gangen. Og mange skjønner ikke i dag. Hva med deg? Hva med meg? Har vi klart å ta inn over oss, selv om de gode, de ropte med massene, så ropte de noe helt annet dagen etter. De lot seg forføre. De lot seg besnære. De var redd for utenforskapet. Er jeg og du redd for utenforskapet når vi møter våre venner, når vi møter på arbeidsplassen vår? Eller tør vi å stå og tenke? 2. Korinterbrev 2, 15-16. For vi er Kristi vellukt for Gud. Blant dem som blir frelst, men også blant dem som går fortapt. En duft av død til død for dem som går fortapt. En duft av liv til liv for dem som blir frelst. Hvem er vel i stand til dette? Jo, kong Jesus. Han skaper den duften i oss. Vi er ikke ansvarlig at noen mennesker kjenner lukt til død av oss fordi vi lukter kristenmanns blod. Men kanskje det er nettopp det som skal til for at vedkommende skal bli frelst. Eller som Lukas skriver, se, han er satt til fall og oppreisning for mange i Israel. Og et tegn som blir motsagt. Nei, det er ikke sant det med Jesus. Det er bare tull. Det er oppdikta eventyr. Du får bare ha det så godt med alle de fantasiene dine og det flotte eventyret, men det er ikke noe for meg. Mange tar imot Jesus som sin frelser. Mange forakter han. Fornekter han. Fornekter tegnet som han kom med. Mange sier at påsken er en flott høytid, det er mange fridager. Det handler om påskeegg, det handler om påskehare, det handler om fjell, appelsiner, vinter og snø som er avtagende, og vi venter på våren, og det er det eneste. Ja, kanskje det til og med handler om krim. Det som skjedde i påska, mine venner, er den største kriminalhistorie som noen gang er skjedd. En uskyldig blir dømt skyldig. Og han var villig til det. Han gjorde det fordi at han ville frigi deg og meg. Og vi kan glede oss over påske. Og vi kan glede oss enda mer over budskapet. Og vi da kan rope Hosianna, Davids sønn, du som kommer. Og vi kan velge å aldri tie med det vi har sett og hørt. Han våre hender tok på som våre øyne så. For en dag, som vi hørte i innledningen, så kommer Jesus på en hvit hest. Den dagen
skal sannheten om påsken vi nå skal feire gå opp for alle mennesker. Noen til det gode, og noen til det onde. Spørsmålet er, vil du velge det gode? Vil du at dine venner skal få del i det gode, i alle fall bli gitt muligheten til å ta imot det gode? Og kunne si sammen med deg og meg, Hosianna, vær velkommen, Jesus, du min konge og min Gud. For Jesus utfordrer oss på spørsmål, hvem skal vi si at du er? Og han svarte til dem og sa, gå og fortell Johannes hva dere har hørt og sett. Blinde ser, lamme går, spedalske renses, døve hører, og døde står opp, og evangeliet forkynnes, for fattige og salige er den som ikke faller fra på grunn av meg. Det er faktisk som, mine venner, at mennesker faller ifra en sped tro, for de kan ikke tro at Jesus måtte dø. Jeg hadde noen på døra her i forgårs. Som presenterer en Jesus jeg ikke kjenner. Og så sier de, ja, men vi tror jo på Jesus alle sammen. Ja, men så sier dere tror på feil Jesus. Og Jesus advarer oss mot det, så sier mange skal komme og si, Herre, Herre, gjorde vi ikke. Men jeg skal si, gå bort, jeg kjenner dere ikke. Det er her du finner den sanne Jesus. Det er Bibelen som forteller om sannhetens Jesus. Han som kom, ble korsfestet, sto opp igjen. For at jeg og du og alle andre skal ha evig liv. Amen. La oss være frimodige, venner. La kjærligheten til Jesus få lov til å prege oss, så vi blir en duft til liv for de som er frelst, og en duft til død for de som ikke er frelst, for om mulig å forandre. Amen. Da er det sånn, skal jeg bare forklare, det er nadvær. Men fordi at jeg har litt forkjølelse igjen, så blir det Wenche Mai, og så blir det Karl Tore, og så blir det Alf, som deler ut